Jeg ble spurt om å mene noe om hvordan jeg vil støtte opp om landbruksløftet. Og det har jeg lyst til å si at Fremskrittspartiet gjennomførte forenklinger og forbedringer i landbruket da vi hadde landbruksministeren. Og vi ser at det er viktig å ikke ha et produksjonstak, blant annet slik at bøndene kan bestemme mer hvordan de vil produsere, og at man ikke setter noe tak for hvor mye man kan produsere. Når det gjelder fremover og når vi skal fremme de ulike tingene, så er vi jo for konkurranse og mener at det også bør være en del av landbruket. Og det må gjenspeile når man går til de forhandlingene om jordbruksoppgjøret. Ellers kan jeg si at når jeg leser de punktene som er oppropet i det vi fikk tildelt på fredag, så er det flere av de punktene som jeg gjerne vil heie på videre. Lykke til!